Har du funnet problemet med å få dratt ned VT-loggen din inn på den lyden, eller? Ok. Klar? Ferdig? Ferdig. Flame strike. Flame strike. Antiklimaks, lol. Oh, look, the running! Det var mye kulere når jeg hadde Donna og kunne dra en Warstone. Jeg må ha sånn fyrverkeri, da. Ja, faen, at jeg ikke tenkte på det! Alle skulle poppe Arcane Torrent før jeg fikk lov til å springe. Ja! Det var like før jeg pullet mobs, jeg tenkte jeg skulle bruke han. Det hadde vel vært litt smart. Dette ser mye bedre ut enn det gjorde sist gang, altså vi er litt flere. Yes. Og Kent som en gang tar ledelsen. Vel, det er jo han som vant sist gang, er ikke det det? Ja, men husk på at du kreperte hardt og brutalt sist du lagde ledelsen. Og at du jukset litt i starten. Sensei kom her blinkende. Den bare, what? 45 experience. Oh yeah. Oh yeah. On my way to 80. Oh, Moha grenade! It's worth it! Ja! La... Jeg kan ikke være så stille litt en gang. Kan du Mohawk også, sånn... EI! Nå ser vi alle enda mer retardert ut. Nei, du vinner uansett taggrunn på det, så. Hoho! Hoi! Bam, baby! Bam, baby! Jeg er overrasket av at ingen har dratt noen av Hargrim løpe feil vei i løpekonkurransen ditt, Serena. Hargrim løpe feil vei! Du kommer garantert til å gjøre det i løpet av kvelden, da. Antageligvis. Kveld? Ja! Klokka er tre! Ja! And your point is... Never mind. Nei, folk drar snarveier. Oi, oi, oi! Oi, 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 oi! Kjernefog ligger først! Du skal få lov til å ligge først, helt frem til Eastern Plaguelands. Nei, der da, da henger jeg etter. Og så skal du dø rett ved siden av Spirit Tree Healeren. Det var så epic det siste gang. Jeg trodde den var lenger ned. Du dør mye lenger fremme. Og så dør den rett ved siden av denne spiren. Det var snakk om 1,5 meter rett til venstre. Ja, faktisk så tappte jeg tid på det. Ja, det gjorde vi. Nei, faen! Jeg kom bort til dragon og fint. Ja, det gikk bra da. Nå begynner ting å bli rødt her. Jeg synes alltid det questet her var så morsomt. Å gå under... Oh, Sensei! Ikke ta Agro da, om jeg... Nei, ikke ta Agro. Hvordan greide du å ta Agro for en level 6 mob? Så jævlig kjedelig ned på siste plass her, faen! Åh, taka liten! Hvordan klarer du å havne så langt bak? Jeg skulle jo springe og hente seg jævla Mohawk Grenade. Du tappte ikke så mye på det. Jeg tappte ledelsen på det, men... Jo, for jeg sprang forbi, og så måtte jeg springe litt tilbake igjen og hente det, og så fortsette. Ja, men det er jo aldri bra å være først da i den konkurransen her. Du må jo... Det er jo mer strategisk hvordan du plasserer deg i forhold til de andre. Det er veldig fint når du ligger som nummer 5, for det er liksom nummer 1, nummer 2, nummer 3 blir huket ned av hver sin mob, og så bare løper du rett forbi. Ja, altså du må gjerne ha én person foran deg per mob i Eastern Plaguelands, og det kan jo bli noen folk.
Jeg håper vi møter... Det hadde vært så jævlig bra om vi møtte Crimson Courier. Nei, men han går ikke så fryktelig langt opp, gjør han det? Han kommer til å... Altså, jeg regner med at vi kommer til å følge veien, hvis vi er smarte, noe vi bør gjøre. Og da kommer vi til å møte Crimson Courier. Kanskje. Nå ser vi det undertrykket som bestemte seg for å svømme fra Orgrimmar til Silithus. Hei, jeg fikk andre plassen, ok? Ja, men da, for du juksa, you bastard! Spinol juksa, han har taget det. Ja, ikke kom med denne, sorry, du. Han svømte helt ned til Ratchet. Nei, han svømte helt ned til Teramor, gjorde han. Og så plutselig så var han i Barrens, og det var sånn da, du har gresset på et par spirit healere der over her, altså. Ja, nå ligger så langt bak, så må jeg få lov å jukse litt, da. Nice! Ja, men du vant ikke, så. Jeg hadde vunnet, så kunne jeg heller gått med på at jeg jukser. du jukses jo så lenge du ikke vinner, liksom. Å! Nei! Sevs, slitt! Nå er det frafall her, altså. Oh no, så er level 10. Nei, det springer jo så sakte. Springer jo fra deg. Dark Wraith? Var det ikke en kar i TDT som het det en gang? Nei, ikke helt. Karaith tenker jeg kanskje på, kruker sin alt. Nei, det var en som hette Dark Something Something, men jeg husker ikke hva den hette på slutten. Dark Gave, ja. Aha! Ja, Dark Gave, det var... GG. Det var alten til Skipio, da. Åh, faen! Nei, ja! Faen, nei! Åh, hvor er det sånn masse monster og bare sier... Det er litt kjipt å komme veldig langt bak her, fordi da kommer du vekk fra massen. Og jeg er den eneste som der var der. Ja. Nei, to stykker døde. Nei, var det to? Kjernobog også. Jeg ser bare Kjernobog, jeg. Og plutselig var han på siste plass, nesten helt fremst. Woohoo! Nei, du ressa ikke ved spillet tidlig. Jeg er jo ikke det, jo. Nei. Yes! Level 2! LOL! Dinga du? Nei, nå fikk jeg enda mob på meg. Cheater. Hvordan klarte du å dinge? Alle dinger jo nå. Nei. Fikk du XP av mohack grenades? Det kan gå til enda. Det er jo et quest. Ok, jeg bare synes det er rart at du dinga, vi andre ikke dinga. Du har jo ikke vært i noen flere områder enn oss. Nei, jeg vet det ble ikke noe, så. Nei, men det kan hende at han har løpt og fått en eneste discovery. Nå begynner vi høyt level her. Begynner å bli morsomt. Ja. En gang du ut og går, slad, så er du pang level 60. Sevs, alle spenol, spiller dere litt mer, så jeg kan gå... Ahaha, entry combat, nei! Flaggmusen vil ta meg! Nåååå, nei, den start! Hei, hvorfor fikk jeg et skjold på meg? Faen, nå fikk jeg også enter combat, helvete! Det vina, det ikke. Det, altså jeg vet at du er veldig, veldig, veldig fan av meg. At du er vel like meg veldig godt, men... Åh, gud, bedre med det var klos. Løk! Så løk! Har du brukt en silence litt? Før han er veida, så hadde han dassa deg. Jeg var veldig desperat, jeg prøvde alt for å overleve. Alle de to desperse. Hva? Woohoo! Jeg løper utenfor Discovery-områdene, jeg får ingenting. Oi! Faen, enda en edderkopp. Hvor langt bak er dere andre nå? Jeg tror Devina holder seg rundt i, så det er et stykke bak.